Så det, da var det flott å kunne ønske velkommen til alle i håp her i kveld. Og jo, dere som på nett, fy med der. Velkommen skal dere være hver en. Velkommen til Nils Kåre, Arne Arnesen. Flott å ha dere her. Og så blir det bittegrann forandringer i dag. Cecilie, hun ble syke. Så hun må virkelig tenke på, hun skal være med her og sunge i dag, men hun kunne ikke. Men frikjøpt, de stilte opp, og det er vi glad for. Så vi begynner med bønn. Vi har vært på bønnemøter og har blitt minnet om bønnen, og det har vi gjort gjennom flere møter her. Vi ber for møte. Ja, takk Jesus for det at vi kan samles om ditt ord. Kjære Jesus, jeg ber om at det må gripe fatt i oss. Fatt i alle som hører på Jesus. Du ser tale, du ser sang, alt det som skal skje Jesus i kveld. Vi ber om vekkelse over denne bygden. Amen. Så det, så synger du ikke to sanger. Det skal komme en dag, da alt smerte vil bli glemt. Ingen tåren skyer mer, ingen tårer der vi ser. Alt er fred og evig vår, i det land vår Herren rår. Hvilken underfull dag, det skal bli. Nå får hans fotgäng hela ner, som en gang döde i mitt sted. Når han tar mig vid sin hånd och leder mig till löftens land. Vilken underfull dag det ska bli. Slut är sorg och besvär. Ingen döda bäres där, ingen sjukdom och nöd, ingen skylde skall vi dö. Och för evigt skall vi bo hos han som bygger frälsens bro. Ja, vilken underfull dag det ska bli. Nå får hans fotgäng hela ner, som en gang döde i mitt sted. Når han tar mig med sin hånd och leder mig till löftens land. Vilken underfull dag det ska bli. Får den helige Gud hela lammets sköna brud, utan lyte och plätt, i rättfärdigheten klätt. Får i glömselens hav, deras synder fann sin grav. Är din synd slättet ut, kära vän. Nå får hans fotgäng hela ner, som en gång döde i mitt sted. Når han tar mig vid sin hånd och leder mig till löftes land. Vilken underfull dag det ska bli. Vilken dag det ska bli. Jesus, jag får se. Då får hans fot jag knäla ner, som en gång döde i
land. Hvilken underfull dag det skal bli. Full av i nød. Vend om til ham og hvil i troens skjød. Løft dine øyne opp til det Guds lam, som tilgir synd og skam. Det er budskapet her i kveld. Jesus ønsker å møte hver og en av dere og ta dere inn til seg. Og hvis du var her som ikke hadde det i orden med ham, så hør nå. Kom som du er til ham som gir deg fred. Og som på korset døde i ditt sted, som tør å være en tåre av ditt kinn. Og så lukker vi hjertet inn. For alt er ferdig, men det må tas imot. Jesus vil innta den enkelte av oss og bo her inne. Han ser til hjertet, der vil han være. Det kunne vi må synge om igjen, de to versene der. Er du fortvilet, og kom som du er. Må være synger hvis du ikke kan han. Som på korset døde i
barnesang eller om det er voksensang. Men ja, nå vet jeg hva jeg vil. Jeg vil følge Jesus. Må du ikke være med og synge? Hvis det er noen som har lyst til å komme opp, så må de det jo altså, men bare kjør på da. Ja, nå vet jeg hva jeg vil. Jeg vil følge Jesus. La meg si det en gang. Vi må ta den en gang til, tror jeg, for det var ikke alle som sang. Okay. Ja, du var til i slutten. Ja, nå vet jeg hva jeg vil. Jeg vil følge Jesus. La meg si det en gang til. Jeg vil følge Jesus. Ingenting å lure på, for jeg har bestemt. Takk skal dere ha. Så det er med slær opp sangen på nummer 38. La meg få høre om Jesus, og så tar jeg min kollekt. Og etterpå, Arne eller Nils Gade, øversikker dere. Om Jesus, skriv.
Han, møtelederen, var ikke helt sikker på om det var Arne eller meg som skulle gå fram. Og da går vi litt skått fram begge to, så er vi ganske sikre. Det er Arne sin tur til preika i kveld. Derfor så står jeg med litt senka skuldre. Men det gjør jeg igjen av du også, Arne. Nei, det er ikke full sånn. Nei. Forresten, takk for det dere hadde å gi til Guds rike. Kan vi ikke be om at de gavene blir brukt rett nå? Kjære Jesus, vil du velsigne midlene som er samlet inn, at det blir brukt i forhold til din vilje, akkurat slik. Så vet vi at du signer igjen en hver glad giver, og så må du fortsatt ha deg av møte. Amen. Sist. Vi på vandringen til himlen søker fruen land. Her er jeg en fremmed på det mørkets gang på gang. Veien som jeg vandrer på er smal og porten trang. Men til evig liv hos Jesus fører så kommer dagen da vi løfter skal i skyld. Jesu brud er rede til å bort fra jorden fly. Kanskje denne dag er nærmere enn mange tror. Bort hver stund og blim, det er Jesu eget. Amen, jo, hvor vil du hen når bruden borte er? Lyset blir tatt fra den natt og mørke råder her. Lysets barn, de hører ikke natt og mørke til. Nei, for Jesu brud en evig dag og brinne bil. Du som vandrer uten Gud og håp i verden,
at Jesus døde på for deg, han har deg kjær. Du er kun på gjennomreise, livet er så kort. Men det liv som Jesus gir deg, visner aldri bort. Du er kun på gjennomreise, livet er så kort. Men det liv som Jesus gir deg, visner aldri bort. Vær så god, Anne. Ja, da tror jeg det at vi skal, før vi begynner på noe, fortsette å be. Vi ber deg, Herre, om at du nå må komme iblant oss med din gode ånd. Du ser ordet som vi skal dele, Jesus. Jeg ber om at din ånd må kaste lys over det. Også til alle de som eventuelt ser på, Herre, at din ånd når også til deg. Vi ber om ei nådestund, Jesus, i kveld. Amen. Og det som jeg har tenkt litt på i dag, det er den vandringen til Israels barn. Vi vet de hadde vært i Egypt i over 400 år, og så skulle de føres ut. Og så er det jo av og til vi sammenligner det med den vandringen som du og meg har her på jord, og den vandringen som begynner imot det lovede land. Og det er det jeg har stilt meg det spørsmålet. Hvordan kom de i gang? Hvordan fikk de begynt på den vandringen? Og hvis du tar deg tid til, så kan du lese i 2. Mosebok. Vi tar ikke tid til det nå, men vi vet at Gud sendte plager, 10 plager, inn iblant det egyptiske folket. Og når du leser det, så kan du forundre deg på at ikke de sendte de av gårde for lenge siden, altså. For det ble jo bare trøbbel etter hvert. Og på sluttet så døde det jo en hel haug av egypterne. Men det som var tingen, det var det at Moses skulle få de til å begynne på denne vandringen imot det lovede land. Så jeg tenkte på det, alle de prøvelsene som kom over dem. Og så forherde farao sitt hjerte gang på gang. Men når det kommer til det 12. kapitlet i 2. Mosebok, så står det at Herren talte til Moses og Aaron i landet Egypt og sa, «Denne måned skal være den første av måneden deres. Det skal være den første måneden i året hos dere. Tal til hele Israels menighet og si, på den 10. dag i denne måneden skal hver husfar ta seg ut et lam for sin fars hus, og et lam for hver husstand.» Og det som jeg tenker på, det er det at etter alle de plagene, og alle de gangene farao hadde forherdet seg, så bryr ikke Gud seg lenger om, hverken farao eller noen andre, men han sier, få et lam på bordet. Og når du får det lammet på bordet, så vet vi de skulle stryke dørstoppen med blod og så videre. For dødsenglen gikk igjennom der. Men det med lammet på bordet, og der står her altså at hver husfar skulle ta seg ut et lam. Så jeg tenker mange ganger på oss som fedre. Vi har et stort ansvar for våre hjem. Hvordan vi har det i våre hjem. Og noe av det som er viktig for oss, det er at lammet, og vi vet det at lammet, det står
som et bilde i skriften på den Herre Jesus. Og når du får det lammet på bordet, da vil det si at når folk kommer på besøk i ditt hus, så vil de merke det. Og det er mulig sikkert jeg har fortelt det før, altså, men jeg har jo alltid bare tenkt å begynne å fiske hele mitt liv, men min mor sa det, der må du, det kan svikte, sa hun. Så du må ta deg litt utdannelse. Så jeg tog en handelsskole imot all sunn fornuft, hadde jeg mest sagt, i byen, i Kristiansand. Og jeg klarte liksom også å gå det året der, i sammen med klassekammerater og alt, og de fikk ikke greie på at jeg hørte Jesus til. Men så var det plutselig en som sa det at du, sa han, jeg har aldri vært på Flekkerøya. Nei, har du ikke det, sa jeg, da må du komme ut en tur. Og det var jo i den tiden vi hadde ferie. Så sa jeg, bare ta ferie en dag, så kom ut, skal jeg vise deg rundt. Og det tok ikke lang tid før så kom han. Jeg viste han rundt litt på øya, og så tog jeg han med hjem til min far og min mor. Og akkurat det glemmer jeg aldri. For han var jo ikke oppvokst i noe som hadde med kristendom å gjøre. Men han kom inn døra, og så ble han stående der. Og så han på meg, og så han rundt i rommet. Og så sier han, er det sånn det er her? Ja, jeg ble litt forvirret. Mener du? Pekte han hen på en slitt bibel som lå der, og i andagsboken. Og da måtte jeg si det, at ja, sånn er det her. Jesus er her. Jesus lammet, det var på bordet i vårt hus. Det sørger pappa for, og det sørger mamma for. De leste og ba for oss, og jeg tror det var ikke bare han som merket når han kom inn i vårt hus, at her var Guds ånd til stede. Og det er det som er så viktig for oss. Og når vi får lammet på bordet, for å gå litt videre her, så starter vandringen når Jesus er hos oss. Og det gjorde det for Israels barn også. Farao, han kunne si akkurat det han ville, det hjalp ingenting. For Gud hadde bestemt at folket skulle fare, og de skulle begynne på en vandring imot det lovede land. Og det startet de på. Og jeg har, der er jo forskjellige episoder som skjedde når de var langs denne veien. Og så tenker jeg på det. En må se på det sånn at det gamle testamentet, det peker fremover imot Jesus, Guds lamme. Det nye testamentet, særlig brevene, de peker tilbake på det som har skjedd på Golgata. Så vi er i den kategorien at vi kan få lov å se tilbake på Golgata. Men her i det gamle testamentet så er det noen sånne flotte bilder på det som skulle skje på Golgata kors. Og også det som skjer på vandringen. Og det har jeg lyst til å lese om en av de episoderne. Du kjenner det sikkert, men det står det i 4. Mosebok, det 21. kapitlet. Så brøt de opp fra fjellet Hor og la ut på veien til Rødehavet for å komme rundt landet Edom. Mens de var på veien, ble folket utålmodige i sin sjel. Folket talte mot Gud og mot Moses og sa, «Hvorfor har dere ført oss opp fra Egypt for å dø i ørkenen? For her finnes det hverken brød eller vann.
og vår sjel vemmes ved dette usle brød. Derfor sendte Herren giftslanger inn blant folket, de bed folket, da døde mange av Israelfolket. Derfor kom folket til Moses og sa, «Vi har syndet, for vi har talt mot Herren og mot deg. Gå i forbønn til Herren om at han må ta slangene bort fra oss.» Så gikk Moses i forbønn for folket. Da sa Herren til Moses, «Lag deg en giftslange, sett den på en stang. Da skal det skje. Vær den som er bitt og ser på den, skal få leve.» Så laget Moses en kobberslang, satt den på en stang. Da skjedde det. Hver gang en slange hadde bitt noen, og han så på kobberslangen, så fikk han leve. Det som skjedde her med folket, det var jo at de begynte å bli misfornøyd. Gud hadde altså sørget for dem nå på skjedde et under hver eneste enda da, så kom denne mannen. Og denne mannen, den kan du lese om i 2. Mosebok 16:35. Den kom på den måten at det lå omtrent som du ser rimfrosten, når den legger seg på jordene nå, som det begynner å nærme seg litt kaldere tider, så vil du se den. Når sola kommer opp, så tiner den, og så forsvinner den. Sånn var det også med mannen. Den lå som rimfrost, og så kunne de gå ut og ta så mye som de trengte for hver eneste dag. Og så var det jo sikkert noen som tenkte at ja, men jeg kan jo ligge og ta for to dager, så slipper jeg gå ut i morgen. Men hvis det skjedde, så gikk det makk i det. Så de måtte ta det de trengte for hver eneste dag. Bortsett ifra dagen før sabbaten, så kunne de ta for to dager. Og da holdt det. Sånn levde de. Og dette her, det skjedde altså den historien som vi leste da, at de ble utålmodige i sin sjel. Og så begynte de å klage på Gud, og var misfornøyde. Og det som jeg tenker på her, det står liksom for meg, mens de var på veien, står det, så skjedde altså dette. Og så kan vi lure på, og langt frem var de kommet, hadde de gått i mange år, eller få år, eller? Og hvis du da går til det 37. kapittel i 4. Mosebok og 38. verset, så vil du altså finne ut at det var i det 40. år dette skjedde. De var altså nesten fremme. Og så skjedde det. Og så tenkte jeg, det kan hende, og det hender nok for oss alle sammen. Når vi har startet på veien, fått lammet på bordet, så skjer det noe i våre liv som vi kan si, men på veien så skjedde det og det. Det burde ikke har skjedd. Jeg tenker på en sang som de synger med det her frihals på Jerikos vei. Og så synger de om den tiggeren der. Og så fikk han møte Jesus, og så synges det, på Jerikos vei gikk tiggeren glad, og hans verden var lys. Men så står der videre der i sangen. Men om det nå skjer, han snubler igjen. Men om det nå skjer, det skjer.
Jeg tror nesten jeg tror seg for mest alle at vi snovler oss fram på forskjellige vis. Og så står det der i sangen. Men om det nå skjer, han snubler igjen. På Jesus, han ser. Og det er det som er tingen for oss. Om det har gått aldri så galt i vår liv, så går det an å rette blikket på Jesus. Og som det står her at de gikk, folket, de gikk til Moses, de ba om forbønn. Du må be, sa de. Og de hadde et klart bønnebegjær. Du må ta slangene vekk ifra oss. Be om at de må komme vekk. Og Moses gikk i bønn for folket. Og så fikk de bønnesvar, men det var noe annerledes eller de hadde tenkt. Han tok ikke slangene vekk, men han lavte altså et frelsesmiddel ifra den giften og ifra den dommen. Og vi kan nok stille oss det spørsmålet, og står slangene som et bilde på? Personlig tror jeg de står som et bilde på Guds dom. Og Bibelen sier det menneskets lodd en gang å dø, og derefter dom. Vi kommer ikke forbi det. Derfor så lavte altså Gud, og hvis du har det bildet for deg, et frelsesmiddel fra dommen, så var det nok med et blikk opp på denne kobberslangen. Og så fikk de rett og slett livet tilbake. Og så må jeg gå litt videre, det blir langt fram, det blir 1400 år fram. Det gikk ca. 1400 år etter det, så kom Nikodemus en dag til Jesus, og han hadde fått opplevd det, at han var kalt av Gud, og så hadde Jesus en samtale med Nikodemus. Du kan lese det i det tredje kapittel i Johannes evangeliet, der Jesus forklarer for Nikodemus at du må fødes på ny. Og der sier Nikodemus, hvordan i alle dager skal det gå an? Det går ikke an å komme inn i mors liv en gang til, og så bli født. Så er det altså Jesus begynner å forklare om den nye fødselen. Og når en tenker på det, så høres det jo så vanskelig ut. Og det gjorde det for Nikodemus også. Men så forklarer Jesus det på en sånn enkel og fin måte. Og hvis du kunne få tag i det, tenk deg, står det altså at det står i det 14. verset i Johannes 3. På den samme måte, altså lien som det bildet med slangen i ørken, like som Moses opphøyde slangen i ørken, slik skal også menneskesønnen bli løftet opp, for at hver den, det var Jesus, han bar vår synd, vår dom, opp på treet. Derfor så er det sånn at den som tror på Jesus, det står i det 5. kapittel og det 24. verset i Johannes evangeliet. Den som hører mitt ord og tror på han som har sendt meg, han har evig liv
og skal ikke komme til dom, men han er altså gått over fra døden til livet. Det skjer når en får Jesus på bordet. Og det som jeg også tenkte på her nå, det er at tragisk at det skulle skje rett før de skulle gå inn i det lovede land. Nesten fremme. Og jeg vet ikke jeg altså, men jeg synes jeg leser om mennesker nesten til daglig som begynner å ta avstand fra dette med Jesus, som begynner å vende han ryggen. Og det synes jeg er tragisk. Og jeg tenker på en som gjorde det. En veldig konge i Israels land. Han startet så fint. Det begynte så flott. Han ba jo Gud om visdom og forstand, ikke først og fremst om rikdom og ære. Og Gud ga han meg og visdom, eller mange andre, kanskje de fleste i denne verden. Og så skjedde altså det på slutten av hans liv, at han ble forført. Der står om det i Salmos ordspråk, det 11. kapittelet. Der står at han ble forført. Og det hjertet det vendte seg hver til sin Gud. Salmo holdt seg til dem i kjærlighet. Han hadde 700 hustruer som var førstinner, og 300 medhustruer. Hans hustruer forvente hans hjerte. Så han vendte seg altså da bort. Og så kan vi jo tenke hvor tragisk det var. Og så er spørsmålet til du som hører og ser, og er her i salen i dag, hvordan forhold har du til lammet, Guds lammet? Er det på plass i ditt liv? Og jeg tenker særlig på det som sto der i 2. Mosebok 12, der det står at hver husfar skal ta seg ut et lam. Og det var jo en sang som ble sungen kanskje mer før, eller han gjør i dag. Du far og mor, som hever nokre små, hvor veg gjeng det og barna dykker på? Den breie vei som ned til avgrunn bær, eller er det sant de på den smale er? Det er alvoret vårt, og det livet som du har fått, det er ditt ansvar. Du har hørt et budskap i kveld, der du kan få tilgitt dine synder, der du kan bli renset fri i lammets blod, med et blikk på Jesus. Og et blikk på Jesus, det får du inn i hans ord, når han forteller det på en enkel måte, at han har gjort alt ferdig. Jeg må tenke på en god venn av meg. Han er død nå. Bodde på Mosby. Han heter Knud Eikeberg. Han forteller det at han var alvorlig syk. Han lå på Rikshospitalet og skulle ha en alvorlig operasjon. Og legen hadde sagt til han at du må berede ditt hus, Eikeberg, for dette er ikke sikkert at du klarer. Så snakk med familien din sånn at de er klar over at det ikke er sikkert du våkner igjen. Og dette satt han og tenkte på, så gikk han ut på gangen der. Og han hadde det vanskelig, og så kom det en kar ut til han.
Og så sier han, du Ekeberg, er du en kristen? Så Knud sa det at det var i grunn ikke så veldig opplagt til å prate om de tingene akkurat der da. Men jeg måtte jo si det til han, at ja, jeg er det. Ja, så måtte han jo spørre tilbake igjen, og sånn er det med det, er du et Guds barn? Nei, det var han ikke. Han var kirketjener. Ja, så er du ikke frelst, sa Knud. Nei, det var han ikke. Og han skulle også ha en alvorlig operasjon. Så sier Knud det. Tror du at Jesus døde på korset for dine synder? Ja, det trodde han. Ja vel, sa Knud. Ja, men da må jeg gratulere deg. Du er akkurat like god kristen som det er. Det er det som vi må sette vår lit til her nå. Og nå kan du fortelle det til kona di, sa han. Så ble det ikke så mye med å snakke. Det gikk 2-3 måneder, tror jeg det var han sa. De kom tilbake igjen til livet, begge to. Og så får Knud et brev ifra denne karen her. Der han takte for den fine sjelesorgen han hadde fått. Han hadde fortelt det til kona, at han var kommet til tro på at Jesus bar hans synder. Og så tok kona også imot det budskapet. Og så tog, jeg tror det var to av døtrene, som tog imot Jesus på den samme måte. Så det å ta imot Jesus, det er viktig for oss alle, og det er det som gjør at livet begynner. Alle dem som tok imot ham, ga han rett til å bli Guds barn. Og der står det, de er født av Gud. Må Gud velsigne deg til å ikke gi opp på veien, men på ny feste blikket ditt på den Herre Jesus. Amen. Jeg tenkte blant annet på den sangen på nummer 261, «I det fjerne jeg skuer et underfull syn». Kan vi synge den? Dere kan den med instrumenter og alt her oppe. Og så synger dere videre på de sangene dere skal ha her i kveld. Frikjøpt gruppa. Gamle er verdige kors, bare en
min synd og min skyld og min skam. Med forbannelsens vrede skygg over seg bar dette kors Guds uskyldige lam. Til det gamle frem med skjønnhet så underfull stor. For på dette jeg skuer Guds kjærlighets glød sprede lys, glans og fred over jord. Til det gamle ærverdige kors, søke nåde og frelse på ny. Dette gamle ærverdige kors skal for meg tenne lysing i dødsskyggens navn. For Guds dom stod en gang og en evighet lang. Jesus først av alt.
spørsmål. Vi har en sang til først, så ser vi. Alvorlig sang vi skal ha det. Skal ta nå med oss mot Aflund. Og den lyder sånn. Det er en sang som gjeng inn i tog, det du hadde tak i her. Og den lyder sånn, hva enn vi møter på jorden her? Det var mange ting som møtte guttene og jentene og israelitene som var på vek. Hva enn de møter på jorden her, Gud vil ta hånd om alt. Det er stort.
han gir mot og trøst. Gud vil ta hånd om deg helt inn i livskveldens sene høst. Gud vil ta hånd om deg. Tusen takk til Frikjøp som stilte opp på så kort varsel. Og så var det så nydeligt. Jeg har jo et ønske inni meg, jeg skal ikke si det ut, men jeg kan jo si det likevel, altså, at tenk om det kunne vært med i morgen kveld også, men ok. Det får jeg i hvert fall tenke på det. Velkommen til møtene fortsatt. I morgen kveld så er det rett og slett møte her klokka 6, altså klokka 18. Et helt annet klokkeslett. Husk det. Søndag, da er det det som er planlagt som et avslutningsmøte, og det er på ettermiddagen klokka 5, klokka 17. Det var et forslag om en sang her felles. Vi kan ta den øyeblikk på 268, klippe du som brast for meg. Jeg regner med dere kan den. Men før vi synger den, så må jeg si bittegrann. For det ene, det som skjedde på korset på Golgata, det innebærer ikke ett menneske på denne jord behøver å gå fortapt. På han, Jesus, la Gud selv alt som finnes av synd. Alt. Så det er nåde å få. Og tenk på alle forskjellige mennesker med bakgrunner og typer som har bare hatt ett hjerteønske. Kjære Jesus, kan du tilgi meg? Du vet alt. Og så bare ropte de i nød. Fikk gjerne bare fram et ord. Jesus, Jesus. Og så var det nok. Og skulle du være her i kveld, som har rotet det til for deg på et eller annet vis. Du tror vel ikke djevelen snakker sant, når han innbiller deg eventuelt, at det er tilgivelse og nåde å få for alle andre, men ikke akkurat for deg og slik du har stelt deg. Ikke hør på han. Han lyger. Jesus er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved ham, men garantert en kommer til Faderen ved han. Garantert. Det var det ene. Og det andre. Vi har nettopp nå begynt på en ny helg. Det er fredag. Jeg kjenner på litt sånn sårt, og nå går vi ut av streaminga. Etterpå, i alle fall det jeg har sagt. Hvis det ikke har gått ut allerede nå. Men når vi går mot en helg, så har jeg for min del lett for å sitte og tenke. Og så kommer det for meg noen personer som en gang gjerne levde så nær Jesus. Og hadde det så godt med han. Og nå lever de et helt annet liv. Og så tenker jeg, nå kommer den her helgen. Hva skjer da? Og kanskje du sitter her troende venn. Du har noen akkurat nå, denne fredagskvelden, så har du noen av dine bønnebarn
som er på helt andre steder enn på et bedehus, og der Jesu navn blir forkynt. Det som har vært så nydelig, det er jeg kan anrope Jesus også om akkurat den situasjonen, og for den enkelte. Og der står, der var en kongens mann som hadde en sønn som var alvorlig syk, antagelig til døden, står i Johannes 4. Så sendte han bud til Jesus, der Jesus var. Han gikk der Jesus var, mange timer vekk, og begynner å fortelle til Jesus at jeg har en sønn som er så syk. Så sier Jesus til han, gå hjem, din sønn lever. Og så gikk han hjem. Og når han nærmer seg hjemmen igjen, etter mange timers spasering, så kommer det løpende i møte han noen folk fra hjemmen, og så forteller de gledestrålene. Du, vet du hva? I går, ved den 7. timen, plutselig ble han frisk. Og når de skulle sjekke i går ved den 7. timen, hva var det som skjedde da? Det var da far var i samtale med Jesus. Det var da han la fram sin nød for Jesus. Da skjedde det noe i åndens verden. Akkurat da. Og nå er vi en fin flokk i kveld også. Vi er et bedehus. Og vi har fått noen spørsmål også, om ikke vi kunne gjøre det på denne måten, og jeg synes vi skal gjøre det. Nå synger vi denne sangen. Og når vi har sunget denne sangen, så tar vi rett og slett en stund. Vi bøyer kne, vi som kan bøye kne, og snakker med Jesus. Og kan du ikke bøye kne, så er du velkommen til bare å sitte. Og vil du ikke være med på denne stunden, så må du føle deg fritt. Du kan bare rusle ut. Men du kan få lov å sitte og bare følge med også, altså. Det er ingen hokus pokus, ingen sånn voldsomme greier. Vi skal bare enkelt snakke med Jesus når vi har sunget denne sangen. Jeg håper du vil være med på det. Og så nevner vi det som ligger oss på hjertet. Våre bønnebarn. Og om han kunne sendt vekkelse og fornyelse. Enda en gang i eiken. Vi synger den nå, og så tar vi den stunden. La meg hjemme
Nå sitter vi så noenlunde samlet, ser jeg. Og da er det veldig fint, for da kan vi høre hverandre også hvis vi ber. Og om du skulle være her, jeg må bare si det også, for jeg kjenner jo ikke alle her. Om du skulle være her som kjenner på at du er reke på avstand ifra Jesus, tenk om du tok denne kvelden. Du må gjerne bøye kne, og så tar du det som et tegn på at jeg kommer igjen av Jesus. Her er jeg. Og så snakker du med noen etterpå, og så sier du at nå har jeg kommet tilbake på nytt igjen, altså helt inntil Jesus. Vi har snakket ut. Ellers, tusen takk for at du kom. Velkommen tilbake til de to møtene som er planlagt. Nå tar vi en stund, og så ber vi sammen.